Altså, det var Duke som lagde den lyden, altså. Ja vel, jeg trodde det var Ethan, ja, men greit nok. Men det jeg sa på slutten av forrige video, det står fortsatt, altså, jeg tror at det er et eller annet med Ethan, altså han, det må jo ha påvirket han på en eller annen måte, alt det greiene som han har blitt utsatt for. Men uansett, det vi skal gjøre i denne videoen her, er først og fremst å skru på strømmen til her, sånn at vi kan få den der fiskeskapningen der ut i det fri. Altså, free. Ja da, Duke, jeg har fått det med meg nå. Så vi må få det greiene her til å stemme der. Men kan vi? Nei. Hvordan kan vi få strømmen på? Må vi få den der til å begynne å gå, sånn at vi kan levere strøm til? Det må det være, vet du. Det må vel være det. Vi må få den vindmølla der til å begynne å gå, sånn at det blir produsert strøm til den dingsbomsen der. Det står jo der. Der står det jo selvfølgelig. Stor plakat, men dette er det du skal gjøre. Men ser jeg det? Nei, for jeg ser overalt ellers. Skal vi se her da, Reservoir Gatehouse Operations Instructions. In an instance of heavy rain, there may be damage to the local aquatic life. It is advised that you drain all excess water using the following steps. Move the windmills with a crank to start the electricity to the gatehouse. Pull the lever in the gatehouse to open the sluice gates. Da var det jo nesten sånn halvveis riktig det jeg sa da, at jeg må få i gang vindmøllene. Men da trenger jeg et eller annet. Jeg må gjøre et eller annet med vindmøllene. Åja, jeg kan gå opp her også. Det var ikke bare veien ned som jeg kunne gå. Jeg må ikke gå opp hit også. Akkurat, akkurat. Men da gjør jeg det. Men hva er det som kommer til å prøve å hindre meg å gjøre det, tror du? Ingenting? Eller er det sånn, når jeg begynner med den her, så blir det en cutscene, og så kommer det en farlig skapning. Vi prøver. Så ille kan det ikke være. Kommer det å gå så fint så. Eller så knekker den, selvfølgelig gjør den det. Ja, ja, Ethan, dette her burde du være vant til. Jeg er veldig vant til det i hvert fall, fordi herb. Da fikk jeg den herben jeg skulle hatt forrige gang, som jeg ikke fikk, fordi at han der dusten der var oppe og han der var oppe og taket heter det. Tak heter det man har over huset, vet du. Hva skal til for å lage? Ok, så jeg kan lage legesaft. Eller så kan jeg bruke både herb, eller, ja, herb og gunpowder det som er, til å lage explosive rounds. Det kan jo være kjekt med tanke på at jeg har en stor hund som jeg må komme forbi. Men jeg har bare én herb. Og hvor mye legesaft har jeg? Jeg har én legesaft. Jeg tror nesten vi må gå for legesaft enn så lenge. Ja, vi gjør det. Det er mulig jeg kommer til å angre, men vi gjør det. Sånn. Så får vi heller lage sånne incendiary rounds senere. Nå kan vi i hvert fall gå inn hit da. Og så ned her selvfølgelig. Stige er jo alltid en god. Jeg synes jeg hørte noe som gikk her. Men jeg bare går ned uansett. Jeg, det gjør ikke noe det. Nei, nei. Det gjør ikke noe det. Så hva er det egentlig jeg skal gjøre for noe? Jeg skal. Altså, jeg kunne ikke gjøre noe mer med den der. Vent litt. Åja, ok, jeg ser hva som kommer til å skje nå. Nå er det meningen at jeg skal løpe liksom over sånn her, og så, eller løpe, jeg må balansere, og så kommer den fisken til å havne overalt. Altså, det kommer til å være rundt omkring her et sted. Sånn, der hvor jeg går. Der skal jeg selvfølgelig gjøre sånn, eller sånn, og så kommer den, og så kommer fisken, akkurat som, nei da, jeg vet det, Ethan. Bare beveg deg, du. Wow, se, det var Free Willy hopp det. Eller er det meningen at jeg skal, er det meningen at jeg skal slåss mot fisken? Jeg vet ikke helt det. Men det skjedde jo akkurat det jeg sa kom til å skje. Det skjer. Så her skal jeg hogge ned ting. Og så faller den. Eller, eller må jeg hogge mer? Er det mer jeg må hogge? Eller skal jeg vente på at fisken trigger et eller annet? Eller må jeg over hit? Jeg må sikkert over hit. Så må jeg bort her. Eller noe? Må jeg hjelpe ned, eller hva er greia, liksom? Ja, du sier så. Det var mange øyne. Veldig mange øyne. Ja, der, ja. Boom. Noise. Vi får prøve å ikke bry oss så veldig mye om den fisken her, tenker jeg. Skal jeg skyte et øye? Har ikke noe å si.
Men så mange øyne, så er det veldig utsatt, vet du. Where are you? Der er du. Ja. Ok. Ok, ok, ok. Så har vi denne tønna. Også mer ammo. Vi reloader. Nei, jeg trengte ikke reload. Opp her. Og så dytter vi den. Mye greier for å få på strømmen, altså. Skulle liksom tro at de hadde litt enklere. Ok. Så hva skal jeg gjøre da? Jeg skal ned dit, selvfølgelig. Og så skal jeg trykke på, eller åpne den. Og så skal jeg dra i den, ja. Men da må jeg først bli... Ja, da gjør jeg det. Kom igjen. Du har tatt de verre ting enn det her, Ethan. Kom igjen, du har... Dette her klarer du. Sånn, ja. Flink ut. Så det er liksom enda en ting som man tar på, som burde bli veldig sånn... Ok, vi skal dytte den også, selvfølgelig. Men hvordan skal vi komme opp dit igjen, da? Vi må rundt her, selvfølgelig. Ja, enda en ting. Hei, fisken. Ikke bry deg av meg, jeg bare står her og drar i spaker og sånn. Der, vet du. Kommer det flere? Er det flere som kommer opp, eller skal jeg... Au. Var det meningen at det skulle skje? Tror du ikke det var meningen at det skulle skje? Ah, vi starter her, ja. Det er så bra. Ok, så da drar vi i den. Og så er det en spak der! Det er en spak der! Selvfølgelig. Da løper vi bort dit, og så drar vi i den. Da kommer den opp, så kan vi løpe over dit, og så er det en spak der. Det er så bra, da. Og så er det en spak her. Så det er sånn puslespillegreier her, altså. Men vi tar først den. Hva er det for noe? Magnum ammo? Magnum? Her er det ikke noe magnum. Men da får jeg vel det, da, etter hvert. Det er bra. Er det det som er secret weapon til dingsen her, kanskje? Examine, vi tar den. Der kommer den opp. Og så må vi dra i den. Da går den opp. Men, og så drar vi i den. Og da, ja. Teipen har selvfølgelig det. Åh, ja. Ok. Så teipen viser hvilken del som går opp, så blå. Nå skal blå opp, ikke sant? Sånn. Bra. Og da, ok. Og så må vi ta opp, er det her? Vent litt. Så jeg må løpe over dit for å få den lysegule teipen til, altså lysegule teipdingsen til å gå opp. Og da må jeg først over her. Kom igjen. Og så over her. Kom igjen. Og så over. Ok, nå skal jeg time det. Det er det jeg skal. Jeg må få opp de tre sånn cirka samtidig, fordi her er jo alle tre. Altså, hver farge er representert på dette stedet her sånn. Så hvis vi da tar først blå, så oransje, og så den. Da burde det være sånn cirka riktig rekkefølge, burde ikke det? Den, den, og den. Og så løper vi. Ah, ja da, dette her går jo så det griner seg. Sånn, vet du, det går så bra. Og så kommer vi over her, vet du. Og så bare driter vi fisken, og så løper vi her. Og så hopper han over sånn. Og så gjør han sånn at det... Stjæven, så... Og så... Ja vel. Altså... Ok, så da må jeg også, i tillegg til å time alt det greiene der sånn, så må jeg også sørge for at fisken ikke kommer og fisker meg. Det er jo omvendt, jeg skal fiske fisken, fisken skal ikke fiske meg. Jeg skal ikke fiske fisken engang, jeg skal sette den fri. Jeg skal befri den, og så takker meg på den måten her, sånn er det verste jeg har vært borti. Jævla fisk. Og jeg starter her, ja. Da slipper jeg å... Jeg slipper å gjøre det igjen. Så jeg skal ikke stå der når fisken kommer. Men er det sånn at fisken kommer med en gang jeg går ut der? Ja. Så da går jeg denne veien. Og da løper jeg! For nå er den borte, vet du. Jeg er ikke helt borte. Jeg må sikkert stoppe innom her også. Er du den beste? Ja vel? Ja, hvis du sier det, så altså, jeg kan godt være enig med deg, altså. Det er ikke noe stress, det. Jeg er gjerne... Nei. Altså... Der sto jeg på trappa, gjorde jeg ikke det? Faen heller. Så jeg er ikke trygg noen steder nå da, tydeligvis. Ellers må jeg være litt raskere. Jeg kan ikke stoppe. Det blir sånn der speedrun i Mario Maker, det greiene her sånn.
Sånn, over her, og så kommer fisken, og så må jeg vente, så bare kommer fisken der, og så dæver jeg igjen vel? Ja, ja, selvfølgelig. Det der skjedde ikke. Så da må vi over her, og så kommer den, og så venter vi, fordi vi skal ikke løpe ut der nå, fordi da kommer den. Men så kan vi lokke den frem sånn. Sånn, og da kan vi løpe. Da kan vi løpe, vet du. Og så stopper vi her, og så tar vi den, og så venter vi. Nå går vi ned og lokken frem her. Eller? Nå skal jeg bare løpe nå. Nå står jeg bare her. Sånn, og så løper vi opp her. Ja da. Og så løper vi. Så løper vi, vet du. Ja da. Dette her begynner jeg begynner å kunne det greiene her nå. Her er du, ja. Der er du, ja. Og så skal vi hit. Og så kommer du. Og så løper vi hit. Og så dytter vi den her. Du better next time, mama. Og så kommer han vel sikkert når vi løper ut i nei, da. Sånn. Det mer slim, vet du. Ok. Hva skal vi da? Nei, nå vi her oppe igjen, vet du. Selvfølgelig, da skal vi dytte ut den. Da kjenner jeg meg igjen, vet du. Begynner vi å kunne denne byen her. Og så kommer du, ja, og så hopper vi ned, og så løper vi over her, og så kommer vi dit, og så tar vi den. Og så plukker vi opp sniper rifle ammo. Og så må vi få vekk denne grenen der. Bort med seg. Bort med seg. Bort med seg. Bort med seg, sånn, ja. Veldig, veldig enkelt slim å ha med å gjøre, som jeg sier. Hva er dette for noe? Ikke noe av interesse? Så skal vi opp her, da. Ja da, fisken fisker rundt omkring oppe i dammen der og har det så bra så. Her er det vel noe vi skal... Der ja, spak. Boing. Ah. Got myself a big one. Vet du hva, Ethan, jeg skal begynne å sette inn sånn teit ansikt av deg, sånn som jeg gjorde her for et par videoer siden, når du sier noe dumt. Nå skal jeg sette inn sånn teit ansikt. Jeg gjorde det nå, så... Le. Men båten er sikkert verdens tryggeste sted å være nå. Ja da, vi vet hvordan vi fikser slimet der sånn, ikke sant? Gjør vi ikke det? Har vi glemt hvordan vi gjør det? Tydeligvis. Nei da, vi har ikke glemt det. Vi er så flinke at det. Sånn! Ikke noe stress i det hele tatt. Nå skal vi opp i høyden. Vi må få ned den der. Klarer vi å gjøre sånn? Ja da! Ikke noe problem i det hele tatt. Ja. Nei. Jo. Ja. Opp med seg. For det er ikke sånn at den fisken kan rive ned hele den her vindmølla her, ikke sant? Det hadde jo bare vært dumt. Og da hadde vi ikke fått tak i den gul. Ok, kanskje han kan det da. Det var mer... Ok, så du funker, Crank. Ja, selvfølgelig, fordi den her, den går allerede. Den går jo. Så nå må jeg tilbake til den andre. Skal jeg da helt tilbake samme vei, eller skal jeg... Eller er det en annen vei som er litt kortere her, sånn som jeg gjør at jeg kan... Ja, dæven, hva er dette for noe? Examine. You can't climb up like it is, så... Nei, sier du det? Kan jeg ikke klatre opp den stigen der, altså? Mener du det helt seriøst? Altså, jeg kan ikke klatre opp den stigen der. Du er helt sikker. Er du helt sikker på at jeg ikke kan det? Ja, da får vi drit i det, da. Men det er et eller annet jeg skal bruke det. Jeg regner med at jeg skal bruke crank der. Ja. Så hva er problemet? Altså, det her skjønte jeg egentlig ikke så veldig mye av. Hvorfor måtte jeg gjøre det? Eller er det... Ja. For nå kan jeg klatre på den. Akkurat, ja. Fordi opp her så er det et eller annet jeg skal gjøre her også. Men fisken jobber noe veldig nede i vannet der med å... Jeg prøver å få meg ned. Skal vi se. Da må det være noe mer her da. Skal jeg kutte tau eller sånn? Nei. Så hva er det jeg er her oppe for da? Skal jeg... zipline. Of course. Ai. Ja da. Ok, da vet vi det. Da fant vi ut det i hvert fall. Da kan vi ta oss og cranke den her. Kan vi ikke det? Crank.
Crank it up, bra. Flink, Ethan. Da vi kommet så langt. Ok. Da har vi strøm til denne greiene her nede, vet du. Perfekt. Da kan vi slippe ut stakkars fisken. Og så satser vi på at det er det siste vi ser til den fisken noensinne, fordi den kommer til å svømme til havs og være... Men nå skal vi først gjøre sånn at vi kan få riktig mønster her, og da må vi vel gå gjennom sånn puslespill av noe slag, ikke sant? Der. Den skal være blå. Den skal være hvit. Den skal være... Den skal være blå. Hvordan får vi den siste her til å bli hvit, da? Nei, den skal være svart. Den skal være... Ah, nei, ja, vi ser jo på fullstendig feil. Hvis vi legger den over på siden sånn, så er det nesten riktig. Da skal den være rød. Og den være blå. Og den være rød. Den der skal være blå. Og den skal være blå. Og den skal være hvit. Sånn, ja. Da, vet du, da har vi peiling. Da har vi fullstendig peiling, og da kan vi gjøre sånn. Opp med luka. Opp med åpne slusene, alle mann. Vi har en fisk å rense ut. Eller er det sånn at fisken ikke... Er det sånn at fisken ikke blir med ut, men blir der inne sånn at jeg må skyte den eller noe sånt? Det finner vi vel ut, tenker jeg. Så vi får gå ut og finne ut av det. Der er du, ja. Røs. Men skal jeg slåss mot deg nå, liksom? Er det det som er greia? I så fall så vet jeg jo sånn cirka hvor jeg skal sikte, da. Vi tar frem shotgun med en gang, vi. Du har veldig mange øyne. Eller er du borte nå? Jeg tipper at han ikke er helt borte. Jeg tipper at vi kommer til å møte han igjen. Jeg tipper at vi skal bossfighte litt mot han. Jeg tipper det. Eller kan vi unngå det sånn at jeg bare kan ta med meg bena til Rose og stikke av? Eller armene var det nå, kanskje. Men litt, hvilken del av Rose var det vi fikk med oss nå? Armene var det. Nydelig. Her er det ting. Det er... Hva står det der? October 1, a sunny day. Mother Miranda brought me 5 peoples from the village, just like I asked did. Og er det den der fiskemannen som har skrevet der? I made them sleep with some liquid and then I put kudu in their tummies. I'm looking forward to the kudu to grow in their tummies. October 2nd, a cloudy day. 4 of the people from the village are dead this morning. One is almost a lichen. I sent it to my lab on the mountain. I failed again. Mother wants strong vessels, but I cannot get any. I will need more people from the village. Okay. Ja, ja. Sikkert fint. Og det er high capacity. Så det vil si da har jeg... Kan jeg sette på det... Hva var det? Var det bare en vanndråpe? Kan jeg sette på det nå? Kanskje? High capacity mag. Equip part til den. Nei, vet du! Da har vi... Da slapp jeg å kjøpe det hos Duke. Så da har vi jaggemass. 17 skudd i magasinet. Det er respektabelt. Det må jeg si. Akkurat. Men altså... Det høres ut som det er noe som tramper. Det er noe som tramper. Det er muligens en sinna fiskemann. Hva vet jeg? Her er det gult. Det betyr at her skal jeg. Her ligger det, skal vi se nå. Explosive rounds. Rusted scrap. Chem fluid. Det er liksom sånn, det er veldig sånn typisk forberedelse til bossfight-greiene her, det må jeg si. Så kanskje vi skal crafte litt... Vi kan jo ikke crafte explosive rounds, men vi fikk... Kanskje vi skal ta en liten pipe bomb? Vi har en pipe bomb. Vi tar en til. Ja, vi tar en til. Vi har så mye av det greiene. Så lar vi resten være, tenker jeg. Fordi jeg er dum. Der er det jo. Du skyter øya dine. Nei, ikke gjør det. Don't make mother proud. Jeg skal bare løpe bort. Ja, det var det akkurat det jeg tenkte. Så her var det mer greier. Pick up, pick up, pick up. Hvor er du? Fishy! Er du fortsatt under vann, eller? Nei, der er du. Jeg antar... Hello. Never mind. Come on, fishy. Come on, fishy. Fishy, fish. Åh, faen, så bommer jeg der, ja. Ok.
Nei, slutt å se på meg da, selv om det kanskje litt vanskelig med alle de øynene du har. Ah, vi har mine, vet du. Vi har sånn der mine. Vi har tre miner. Equip mine. Legger ned den, og så satser vi på at du kommer etter. Og så sprenger du. Og så legger vi ned en til. Og så satser vi på at du kommer denne veien der, ja. Gå på mina mi. Walk on, step on my mine. Kom igjen, jeg har en sang til deg som passer her sånn. Bare vent litt, vent litt, det her passer. Hit, her, denne veien, denne veien. Kom igjen, jeg skal synge en sang for deg. Jeg skal synge en sang for deg. Nei, denne veien, det feil. Ikke tving meg til å gå forbi min egen mine, gutt. Å, ja. Vent da. Vi skal ordne det greiene her, skjønner du. Nå har vi har litt. Nei, det var feil. Den er det vi skal ha. Og framerate. Og acid rain. Og legesaft. Legesaft, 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 legesaft. Kan du... Ethan, hvorfor vil du ikke bruke legesaft når jeg sier at du skal bruke legesaft? Kan ikke du bare helle på deg litt sånn legesaft, for du vet at det hjelper, og så gjør du det ikke? Jeg sier at du skal gjøre det, så gjør du det likevel. Hvorfor gjør du ikke det? Blir litt sånn småsinnet på deg, Ethan, når du ikke gjør sånn, skal jeg være helt ærlig. Men ja, hvis du skal gjøre stikk motsatt av det jeg vil, Ethan, så skal jeg gjøre stikk motsatt av det du vil, og du vil tydeligvis dø, så skal jeg overleve. Så for det første så ble jeg nekta å bruke den sangen jeg hadde tenkt å synge for den der fiskefaen. Og for det andre så nekter Ethan å høre på meg, altså han gidder ikke gjøre som jeg sier. Faen for en dust. Ja ja, ok, da vet jeg det at når han begynner med sånn der giftig regn fra truten sin, så må jeg finne meg tak eller noe sånt da. Da vet vi det. Da er det bare å stålsette seg, for nå kommer fisken. Se torsken, se torsken, se torsken. Nå er det plutselig åpent her. Eller er det bare jeg som er rar? Ja, da du må det. Skal vi ta oss og plukke opp all det tullet her sånn? Og så skal jeg jagge meg. Nå skal jeg jagge meg senere. For følg med nå. For nå har jeg... Nå har jeg ordspillet klart her. Vent litt. Hadde ikke jeg... Unnskyld meg et litt øyeblikk. Hadde ikke jeg tre miner i sted? Har jeg plukket opp to miner til? Eller hva greier jeg for noe? Eller har jeg mistet liksom det jeg hadde før jeg deva, det har jeg mistet nå? For det går jeg i så fall ikke med på, hvis det er det som er greia. Men hvis det er det at jeg må plukke opp to til, så er det helt ok. Jeg regner med at det er det jeg skal gjøre. Men jeg kan ikke helt se hvor i så fall de er. Ja, der er du nå, ja, for faen. Jeg følger ikke med, vet du. Der ligger det sikkert miner, vet du. Muligens. Ja, der ligger det miner. Ok. Vent da. Vent litt, fisk. Nå skal du få minesangen min. Sånn da. Equip. Og så legger vi ned den. Og så løper vi. Og så sier jeg, You are always on my mind. Og så en til. You are always on my... Ikke... Der ja. You're always on my... Faen! Fisk! Skjerp deg, fisk. Ok. Da er det vel sånn at jeg må... Da må jeg finne tak. For nå kommer det... Regn. Da står vi her. Der inne var det et eller annet jeg kunne gjøre. Så det er viktig å ikke stå ute i regnet. Har jeg funnet ut nå. Og så tar vi like godt og bruker den, og så reload, for vi har en sånn må da være bedre enn ingen. Kan ikke fisken bare gå der borte, for det ligger en mine der og venter på den. Jeg tør ikke prøve å skyte nå, for den kommer til å hoppe ned akkurat når jeg skyter, ikke sant? Da følg med. Ellers gjorde den ikke det. Sånn, og så kommer det rundt her, fordi der ligger en mine. Mer regn. Det er jo så fin du er. Ok. Dette er... Åh, vent da. Dette er ikke bra. Vi går den veien her i stedet, vi.
Ja da. Og så sørger vi for å ikke treffe Nina. Fordi, å faen heller. Det var en person inne i det. Boing, den skal sikkert skyte, fordi det nok weak spot, tenker jeg. Og så legesaft, og så må vi komme oss forbi, og så skyter vi den. Og skyter personen inni der. Der, bang. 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 Og så reload, og så... Ok, da vet vi hva som svake. Og så kommer jeg jo ikke forbi. Jeg kommer jo ikke forbi, kan du slippe meg forbi, fisk? For helvete. Ja, vi fikk sprengt vekk, slim i hvert fall, da. Boing, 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 boing. Jeg trodde det var... Faen, jeg får ikke snakke en gang. Jeg trodde det var... Jeg trodde det var... øynene som var det svake punktet, men det var tydeligvis ikke det. Det var han der personen som inni der. Som ikke... Ja, vent da. Der du, vet du. Der du, og så må vi ha legesaft. Legesaft, item. Legesaft, takk skal du ha. Og så tar vi shotgun. Og så, det var ikke meningen at du skulle skyte der. Kom forbi der, da. Gå forbi der, sånn. Gå forbi der. Hvor du? Der du. Så går du forbi her, og så skal jeg skyte den. Og... kaboom! Hæ. Og så kommer den fram. Skyter vi den mer, og så skyter vi den enda mer. Og så skyter vi enda... Jo da, jeg ser på deg på akkurat den måten jeg ville, tenker jeg. Og så... Nå skal du opp på taket og regne igjen. Og hvor får vi... Der det. Løp da, Ethan. Løp da. Nå begynner det å regne nå, vet du. Ah, men vi har tak. Ja. Gjør ikke meg nå å stå under regnet under taket her nå, så det gjør ingenting. Det går så bra, altså. Og så håper vi at nå kommer det rundt her hvor jeg har... Skal vi ta oss og legge ut litt mine igjen, tenker jeg. Vi legger ut en mine her. Der legger vi en mine. Du ja, ingen sure miner nå. Ok, det var en blid mine. Det var en glad mine det der. Vi tar en til. Vi tar en mine til, eller skal du vise frem den der trutmennesket ditt? Boom, boom. Ok, et... Damn you all to hell. Hva har du å si nå, Ethan? Få høre. Crystal Moreau. In death as he was in life. Disgusting. For å være helt ærlig, Ethan, jeg hadde ventet meg noe litt mer sånn... I guess I blew your mind, eller et eller annet sånn tull som det greiene der. Men ja, ja, greit. Fisken er død. Lenge leve fisken. Ikke, nei, ikke lenge leve fisken. Lenge død fisken. Ja, det er mer ting vi kan samle her da. Vi samler opp det vi kan samle, og så skal vi vel tilbake til Duke, tenker jeg. Når vi kommer oss dit, det noe... Nei, se. Drowned houses, men det var et secret weapon eller noe sånt. Moreau's hidden weapon, ja. Da skal vi opp dit, denne veien, så det ut som, var det ikke det? Jo, den veien. Til Moreau's hidden weapon. Ja, don't worry, baby, baby, du er så flink du er til å se, Ethan. Ja da. Vi får se. Altså, forhåpentligvis så mangler vi ikke en viktig del, sånn som vi gjorde da vi kom ut av dokkehuset. Hørte på å si, jeg kaller det dokkehuset. Ah. Wait a second. Den her kan ikke vi komme inn i, vet du. For vi har bare four winged unborn key. Vi må ha seks vinger. Så vi skal tilbake hit. Og det må... Da må vi dit for å få... What? Hæ? Ok. Må du også si noe appen? Det er vel Magnum eller noe sånt da, gjennom at jeg fikk Magnum-kuler. Tipper jeg. Det var her han stod og så på TV. Examine. Mother Miranda gave me a rose jar. No one likes me, which is why I thought they would leave me out again. But Heisenberg said that was why we each get a rose. The ceremony cannot happen without all is there. Mother, she doesn't seem to care though. Mother said rose is a vessel. With a vessel, mother can get her real child back, even though she has been dead for a very long time. But if mother does, then what will happen to me? I'm not her real child. Would she abandon me? No, I don't want that. No, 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 Anyways, skal vi se, hva har vi her da? Der har vi den der, vet du. Sånn, ja. Ja, ta den.
ta eksamen sånn. Combined with a four-winged unborn key. Da har vi six-wing unborn... Oh, film! You're better off than I thought. Who's that? Oh, come on. We just met a while back, not that it really matters. You're the last asshole in my way, aren't you? You've got fight. I'll give you that, Ethan. Heisenberg. But what's the plan when you have all four flasks? What are you trying to get at? I could lend you a hand. Not trying to get on my good side? I don't get cocky. I'd kill you if you weren't worth the trouble. There's a stronghold not too far outside the village. Go there and get my flask. Do that, and you pass. First, head back to the graveyard. Nook. Nookie dookie. Ja, ja. Men da skal vi gjennom her i hvert fall da. Six-winged unborn key. Og så går vi gjennom. Thank you ever so much. Men altså, jeg veldig, veldig spent på dette her secret weapon, jeg, altså. Hidden weapon. Hvordan får vi tak i det? Får vi opp her, altså inn mechanical door? Jeg må sikkert det, vet du. Vi skal sikkert inn der mechanical door, og så bort sånn, og ned sånn, og bla bla. Vi prøver det. Sånn, vet du. Da kan vi gå bortover her, sånn kan vi se. Vi ser om vi finner fram. Finner noe secret weapon, tenker jeg. Hidden weapon, hva det var for noe. Og så løper vi bortover her, fordi da var det en mechanical gate her. Da skal vi bruke crank. Ja, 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 ja. Kom igjen, Ethan. Du er så sterk at det... Veldig bra. Og så går vi gjennom her, og så er det vel... Ja, da er det straka vegen ned til Morrow's Hidden Weapon eller noe sånt. Bortsett fra at nå kommer det sikkert masse sånne hettemåker uten hette nå. Tenker jeg. Eller sånne. Sånne fugler med tunge. Tunge fugler er det som kommer nå. Ja, men det var noe oppover her også. Skal vi se, er det der de lander kanskje? A box. Let's break the box. Handgun ammo. Og så er det noe her. Mermaid ball. Ok. Kanskje vi kan bruke den på noe. Men vi må bli kvitt disse Magnum ammo. Igjen altså. Det er vel. Nå er jeg ganske nære secret weapon-saken, så nå er det vel disse her jeg skal kvitte meg med da, tenker jeg. Vi bruker shotgun da, eller? Ja, vi gjør det, vi gjør det. Er du dev? Ja, et blast to the face, og så er de dev. Det er veldig greit å vite, fordi jeg gidder ikke bruke så mye tid på å... Åja, du er der, du, ja. Jeg gidder ikke bruke så mye tid på å knive de her idiotene her, så... Kom igjen, da. Var det flere? Ja, det var flere. Bang! Nå fikk det ikke det. Nå der var det vel. Bang! Og dø. Sånn, ja. Goody good. Så enkelt kan det gjøres, faktisk, bare man ikke har noe problem med å bruke opp litt i det. Gi det. Orker ikke sånne som deg nå. Ja, ok da. Makan, altså. Det er ikke mulig. Nå vil vi se. Hvor nærme er jeg secret weapon nå da? Det må jo være der inne det da. Antageligvis. Det er noe annet som beveger seg her inne. Det hørtes vått ut. Eller er det bak her, kanskje? Pip-pip, her er jeg. Bang, bang, abang, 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 abang. Ja da. Chem fluid. Har vi da... Er dette... Er det... Is this... hello. Wolf's Bane. Nå sier vi at vi kommer til å trenge den mot Heisenberg, eller? Hva står det her?
Mother Miranda gave me a mountain. Now I can do lots and lots of Kadu experiments. This is my secret special laboratory. I did 3 Kadu experiments today, but they all went pop and made a mess. I put the Kadu and then I tried putting wolf blood from a needle into the spine. The person wriggled a lot and then killed my assistant. I could not hold it down, so I put it in a cage. Now I have to feed it. Okay, la mig tänka lite. Har den greia noe med... Ja. Of course, selvfølgelig. Det er klart det. Dette er jo selvfølgelig den jeg skal bruke mot den der svære ulvefaen, fordi Wolfsbane, ikke sant? Bare vent og se. Den kommer til å være her nå. Den er her nå. Hvor er du, stor ulv? Stor... Der er du. Ta den. Og den... Ok. Det var litt anti-climactic, men ja. Men egentlig ikke, fordi det viser jo hvor heftig den gunneren her er. Å, dæven. Der var det crystal be... Vent litt. Lite øyeblikk her nå. Bare vent litt. Ok, så nå er jeg Ethan. Du verden, se. Jeg skjøt en gigantisk ulvefan. Altså, her nå ligger det igjen en diger sånn krystall-skelett-aktig sak. Jeg tror jeg putter den i lomma mi. Jeg putter den i lomma mi. Mm. Bra. Bra, Ethan. Veldig bra. Flott det. Her var det mye... Her var dyr, gitt. Det var derfor den ulven kom, kanskje. Ja, men da har vi kvitt den i hvert fall. Helt ok for meg, men det er mer ting her inne som vi ikke har funnet enda. Jeg har lyst til å finne det først. Der fant jeg det. Det var sniper-ammo. Fint. Noe sier meg at jeg ikke skal bruke den her så veldig mye. Kanskje spare den til en senere bossfight, som for eksempel med en varulv, som for eksempel Heisenberg, antageligvis. Så vi holder oss til den så lenge vi. Men da skal vi vel helt sikkert tilbake til Duke da vel først, og så spørre han om noe, og så skal vi putte den der flaska på... Den putter vi der, ja. Eller putter, vi låser opp den. Og så skal vi vel putte flaska med armer tilbake i, eller i den der greia. Dingsen. Tingen. Saken. Alterfanskapet. This way. You say that way, I'll go this way. Kan ikke det. Jeg skal en tur til Duke først, ikke sant? Jeg skal ikke gå rett til Heisenberg nå. Eller ser det som jeg kanskje skal vite. Der er det Maestro's Collection. Det er jo ting her. Det er masse ting her jeg ikke har funnet, vet du. Louisas Heirloom, for eksempel. Vet du hva? Vi går opp i byen først. Bak der er det høner, ja. Stemmer det? Vi går bak der og så tar litt høner. Sånn. Da kan vi jakte på høner, vet du. Hei, høne. Hello. Ikke gå din vei. Høna. Du, skal det være så vanskelig å få seg litt rann i høne her, ja? Ærlig talt. Kom igjen. Jeg blir nødt til å skyte der, eller? Er det det du prøver å si? Hva er det hun sa? Så få høne da. Der. Poultry! Nice. Var det bare én høne her? Nei, det var én til. Mer høne. Det var en hane egentlig, er det ikke det? Ja, det går sikkert an å spise dem. De gjør ikke meg noe. Det får være... Altså, det er jo Duke som skal ha det grønne her. Det er litt. Hva er det for noe opp her? It's a treasure chest. Hva er det for noe her? Pigeon Blood Ruby. Den får vi sikkert litt penger for, tenker jeg. Du har sikkert lyst på den. Vi hopper ned her, og så ser vi. Ja, vi får følge den der skumle skilta da. This way, papa. Fordi hvis vi løper hit, så... Vent litt. Der oppe. Da kommer vi opp til Duke, ja. Da løper vi opp dit først. Jeg gidder ikke følge skilta helt ennå, skjønner du. Så travel tar jeg det ikke med å finne idioter. Hei, Duke. Du er her også, ja. Skal vi sette på plass. Arms flask. Sånn. Oppi der med seg. Får vi se noen film nå? Nei. Ok, Duke, jeg har funnet litt ting til deg. My apologies. Ja, jeg synes han brukte litt lang tid, skjønner jeg. I've procured some new items for you, Mr. Winters. Cool. Få se. Du har ikke tilfeldigvis sånn Magnum-ammo, eller? Hvis du har det, så blir jeg litt sånn imponert, egentlig.
kan oppgradere den der nye superrevolveren. Det koster jo jæskla mye, men vi får se etter hvert. Først skal vi selge litt. Crystal Beast, 20 000. Det var jo ikke like mye som vi fikk for Lady Dimitrescu. Crystal Moreau, 40 000, ja. Altså, jeg regner ikke med at jeg får bruk for de der krystallene til noe. I så fall har jeg jo drevet meg ut allerede ved å selge Lady Dimitrescu-krystallen. Men, ja, jeg vet hva, penger, vet du, vi vil ha. Vi vil ha penger, legge mye money. Sånn, vi selger det greiene der, da får vi jo faktisk 63 000. Ja. This is Lord Moreau's? Tydeligvis. I suppose it's what they call the beauty of the grotesque. Nei, kan du, altså alt etter som hva du, hvordan du ser på det. Securing goods is more important than anything. Ja. Anything, my friend. Skal vi gå inn her, og så skal vi ta... Vi får ordne den der vi, poultry. Sånn. We've gathered all the ingredients. Da kan vi... Now. Let's get cooking. Yeah. Cook that shit, Duke. Here it is. Please, join me. Thank you. Health has slightly increased permanently. Not a bad dish. Nei, det var ganske ordentlig. It was delish, if you will. Ok, så etter hvert så må vi jo bli ferdig med dette greiene her og det greiene der og sånt. Det hadde vært veldig fint om vi klarte å få til det, fordi da får vi jo mer, enda mer helse, ikke sant? Men nå har vi jo en del... I know. Nå har vi jo enda mer penger å bruke her, sånn. Vi skal sjekke inventaret først. It's sure to be a good meal. Yeah, of course. Nå begynner vi å få litt liten plass her, da. Men det er vel sikkert greit. Men jeg ser på tida nå, og den begynner jo å gå, så jeg må også gå akkurat nå, for jeg har andre steder å være akkurat nå, så jeg får heller fortsette med det her en annen gang. For dere så blir det vel sannsynligvis i morgen eller noe sånt da, tenker jeg. Forhåpentligvis, jeg har jo igjen en ambisjon om å få på plass, altså få fullført det spillet her, og fullført serien ikke minst. Og da blir det vel til at jeg prøver å få ut en video hver dag. Om det skjer eller ikke, det har gått greit til nå, men... Hvem vet hva som skjer? Vi får bare følge med. Så uansett, takk for at du så på videoen. Legg en like hvis du liker videoen og alt det greiene her. Sånn, ta meg på ned på kanalen, eller ikke abonner på kanalen hvis ikke du har lyst til det. Hvis du har lyst til det, så kan du gjøre det, for det er knapt der nede, og så blablabla. Så kan du ta alt det greiene her sånn, og så kan du spinne videre.